I et tidligere svar så ble det henvist til at dagens ordning var feil, fordi at en kan selge utemøbler på søndager, men ikke innemøbler på søndager, og det synes ikke konkurranseministeren var en god idé. Og da er mitt spørsmål, hva er det som ligger til grunn for at regjeringen mener at på 1. mai, 2. påskedag og 2. pinsedag, så er det rett å selge utemøbler, men ikke innemøbler? Kan statsråden gi en konkurransemessig vurdering av den konklusjonen dere har trekt? Statsråd Mæland. Ja, president. Utgangspunktet vårt er å skape mer konkurranse. Men det blir ikke fullt ut, og det er jo erkjennelsen av at endringer av denne type ville innsnevre dagens ordning, og det har vi altså ikke ønsket. Så 12 dager i året så vil det fortsatt være forskjellsbehandling, men det vil være mye mindre enn i dag. Og så var det ikke bare ute og innemøbler. Det er altså sånn at hvis du selger dagligvarer, så kan du holde åpent hvis du er på under 100 kvadrat. Hvis du er på over, kan du det ikke. Hvis du er på Geilo, kan du handle på søndager. Hvis du er i Oslo, så kan du det ikke. Slik at det er en gjennomført forskjellsbehandling på ulike sortimenter, ulike steder i landet. Og det gjør vi noe med, men ikke fullt ut.